Det var ikke alltid like lett, var like før at jeg fikk rett. De som sa det der går ikke bra, kom ikke her og si at ingen sa ifra. Jeg hørte ikke på det de sa, og det var sikkert like bra. Om jeg hadde visst meg da, så hadde jeg kanskje tvilt på det jeg begynte på. Når du murer stein på stein, så kan det ofte gå litt sein. Men om du går et stykke fra, så ser du det du bygger på er bra. Så gikk det mange lange år, og ikke vet jeg hva de spår. En ting har jeg lært til nå, skal du bygge grindverk, er det best å være to.